Misjonens lokale nyheter. Vi starter denne ukens lokale nyheter med en litt spesiell nyhet, vil jeg si. Det er verdalingen.no som melder om følgende. Grovis fra Verdal i ny vitsebok. Og det som det her har skjedd er at Geir Skau fra... Det er vel nesten kjendis som du holder der. Det her er så nesten kjendis. Ja. Her har altså Geir Skau i Radio Norge gitt ut en bok som heter Geirs groviser. Mm. En av vitsene i denne boka omhandler altså Verdalen. Og den har da selvfølgelig fått... Jeg vil ikke si at vitsen er så veldig flatterende for bygda. Vil du høre vitsen? Ja, jeg vil jo gjerne det nå. Riksteatret var på et av sine sporadiske besøk i Verdal, og folk hadde gått mann av huset for å se Romeo og Julie. I siste akt dør som kjent Julie. Romeo er dypt fortvilet og gir uttrykk for at han ikke vet hva han skal gjøre med livet sitt nå. Og når hans elskede er død, ropes det fra salen. Se nå, ta før hun blir kald. Se nå og ta før hun blir kald. Akkurat, ja, den er ikke ferdig. Den er ikke ferdig, nei. Men jeg ble litt forvirret, for det var en nordlending på besøk i Verdalen. Eller hvordan var dette her? Ja. Ja, ok, ja, ok. Det var det. En innflytter. Ja, det var en innflytter. Det stod ikke noe om det i vitsen. Nei. Jeg bare lurer på hvordan du... Men det skal du ikke henge deg opp i. Nei, det har jeg på en måte allerede gjort. Det har du gjort. Sånn, ikke henges opp i det. Men la meg nå da, synes du hittil at dette er flatterende for Verdalen? Nei, at nordlendinger flytter Verdalen. Nei, du tenker på vitsen. Nei. Og etter dette så var da Verdal fjernet fra turnélisten til Riksteatret. Det falt i finkulturelt orienterte. I den grad de finnes. Kniss i tungt for brystet. Var det Reddal, men det står det? Nei, det står. Det står, ja. Men i parentes. Og de gjorde hva de kunne for å få Riksteatret til å komme tilbake, og det gjorde de etter flere år. Nok en gang var det en kjærlighetshistorie som stod på programmet. For å unngå en ny skandale satte lensmannen seg på en stol på fremste rad ved scenen for å holde et skarpt øye med publikum. Alt går bra. Helt til helten kommer inn og gir heltinnen et kyss i siste akt. Han ser inn i de dype øynene som sier, elskede, hva kan vel være mykere enn dine lepper? Da reiser lensmannen seg, knytter neven og roper ut i salen. Den første som sier fetta nå får med meg å gjøre. Han var også fra Nord-Norge? Han var også fra Nord-Norge. Det var broren til han som har vært der før? Hvordan, Vi flytter ofte dit alle sammen. Ja. Nei, men det var ingen tvil om at vitsen var... Jeg fikk ikke med vitsen, jeg skal være helt ærlig, men Nei. Den var sikkert god den. Det var lang vei til kukk. Og den er fra Verdalen i hvert fall. Absolutt. Det var én lokal nyhet. Ja, vi har 7 igjen, så dette... dette skal ta tid. For nå kommer den lang igjen. Ja, fint. Og det beklager jeg på det sterkeste, for dette er uinteressant greier. Vi skal til Lofotposten. Overskriften er «Jeg raspet gulrøtter for hånd før jeg møtte Stian». Nå får Cecilie ikke bruke kjøkkenmaskinen mer. Hva? Det gikk ikke så bra da Cecilie skulle overta middagslagingen. Skandalen hjemme hos familien Jakobsen Skoglund endte med et dikt på rim fra foodprosessorprodusenten Bortsch. Det skal vi faktisk ikke ta med, bare så det er sagt. Måtte gå fra matlaging. Stian Jakobsen i Svolvær var nesten ferdig med middagen da han måtte rase av gårde for å hente jentungen. Han overleverte følgende beskjed til samboeren, som ifølge Stian trives like godt på kjøkkenet som ei katt. Jeg vasker balje. Jeg ropte til fruen med jakken på 7:30 og halvveis ut av døra. 5 dl vann, litt sukker og ei kort eddik. Så hiv du gulrøtten i foodprosessoren. Ok, så stakk jeg i god tro om at hun skulle klare å dra i land siste del av middagen, forteller Stian, som hadde fiskegrateng på menyen denne dagen. Oi da, noe gikk galt. Alt vel så langt, men så blir Stian oppringt av samboeren, og det som har skjedd hjemme er grunnen til at Stian senere setter seg ned og skriver ned hele historien til Bosch, produsenten av foodprosessoren. Ja, det skjønner jeg. Hei kjære, var det 5 dl du sa? Ja, ok, da har jeg gjort det rett. Jeg elsker deg, og du, jeg ødela maskinen, hadde. Da Stian kommer hjem, finner han nok raspede gulrøtter til, ifølge Stian, og mat en hel kaninfarm. Det er eim av svidd plast i huset, foodprosessoren er i dårlig forfatning. Svei svarte jo jeg nå, skriver Stian på Bosch sin Facebook-side. Jeg føler det blir feil å kaste maskinen, for det resterende, fy faen, kjedelig da. Nei, helt med, altså, fortsatt handler det kun om at han altså skal raspe, noen skal raspe gulrøtter. Ja, faen, jeg skal prøve å spole litt her, da. Taklet det bra. Jeg brukte å raspe gulrøtter for hånd før jeg møtte Stian. Jeg tror jeg skal gå tilbake til det. Flirer samboeren. Bosch-skandale. Nei, du vet, jeg orker ikke lese mer. Men det jeg har lyst til å påpeke er at jeg kunne vært nordlending her nå, men den brukte du opp hos Trønderen. Det er fint. Så nå har ikke jeg muligheten til å være her, for han var jo tross alt fra Svolvær. Ja, han var tross alt fra Svolvær. Ja. La meg raskt skyte inn fra askeøyværingen.no. Derricks Gartner blir kommunikasjonssjef på Askeøy.
Skal vi la det holde med den fra der, tror jeg. Jeg synes det, det er helt... Det står ikke noe mer om noen ting. Du kan bare ta den ene. Ja. Han har vært gartneren til Derek. Nå blir Dag Folkestad noe kommunikasjonssjef for Askøy. Det er et stepp ned, det, kanskje. Det vil jeg si. Ja. Har en til her som har lyst til å ta med. Det begynner å bli langt, men vi tåler den. Det er fra Sunnmørsposten. Overskriften her er ikke så gæren ender. Ror til Shetland i damestrømpebukse. Rumpa må være rein og fin, poengterer Ragnar Thorseth før roturen til Shetland. Eventyreren er budd på nesten alt, også sår bak. Fagfolket forsvaret sier at det er best å sitte i damestrømpebuksa av nylon, opplyser Thorseth, som har bestemt seg for å følge rådet. Er en lang nyhet dette også. Han skal altså ro til Shetland av en eller annen grunn, har ikke penger, det koster 1,5 million hele opplegget. Og ro til Shetland? Ja, og han har trukket 70 000 på DNB-kortet sitt. Hvorfor kan han ikke bare ta fly da? Han er glad i å ro. Ja, ja, jeg tror turen er noe av poenget her. Men ja, vi legger ikke mer i brett på det. Vi sier så enkelt som at det var de lokale nyhetene. Mission.